God ettermiddag, Lillehammer. Dere våkne og åndsfriske, alle sammen? Det var godt å høre. Sanning i litteraturen en overskrift på det dere nå skal få være med på. Hva sant? Sanningen relativ? Kommer det ikke an på øyet som ser? Og hva prisen for sanningen? Med oss i dag på scenen har vi to omtykte forfattere. Thorvald Steen, kjenner dere, antar jeg. Marte Michelet føler seg nok litt ugjenkjennelig i dag, fordi hun ble feiret så grundig i går. Hun fikk nemlig bokhandlenes sakprosapris. Ja. Og hele prissummen på 50 000 kroner har hun sagt at hun skal spandere en runde på oss alle sammen etterpå. Ja, så lenge jeg slipper å drikke nå, så gjør det. Både Thorvald og Marte her har skrevet bøker som har fått historikere og akademikere i faget til å rynke på nasen over måten de to har behandlet historien på. De har stått i stormen, de har fått både kjeft og ros. Vi skal i dag ikke gå inn i detaljene i bøkene deres. Vi skal ikke diskutere fotnotene til Marte Michelet, men vi skal diskutere det store temaet sanninger i litteraturen. Og jeg spurte innledningsvis, Marte, om sanninger har en pris. Skal jeg reformulere meg litt, og så skal jeg spørre, måten du framstille sanninger om hva Heimefronten visste og ikke om jødedeportasjonene under 2. verdenskrig. Hva pris har den formidlingen hatt for deg? For meg? Som forfatter, ja. Det er klart at den veldig intense debatten som var i fjor høst, det var innimellom ganske krevende. Og det er selvfølgelig ubehagelig å bli så hardt stilt spørsmålstegn ved. Men samtidig så var jeg jo forberedt på at det kom til å bli vondt for en del. Og jeg var forberedt på at denne materien i seg selv er vanskelig for Norge. Sånn sett så føler jeg at jeg hadde gjort det jeg kunne for å ruste meg til den debatten. Og jeg føler at det landa et veldig ok sted, egentlig. På høyden så var det en veldig amper tone. Men nå føler jeg at det er en mye roligere liksom, dialog om, med utgangspunkt i de nye funnene som jeg har lagt frem. Ja, la oss gå litt inn i... la oss rekapitulere litt, fordi det er ikke gitt at alle her husker alle detaljene. Men du skrev altså en bok som så slik ut. Nå er den for øvrig på billigsalg på ARK til 169, så løp og kjøp. Denne boka har titelen «Hva visste Hjemmefronten?». Og det spørsmålet svarer du på selv. Og svaret er at Hjemmefronten i Norge visste mer om de planlagde jødedeportasjonene enn det vi har vært klar over. Hvordan fant du ut det? Det begynte jo med at jeg fikk et dokument overlevert av en kilde, en mann som har forsket på dette, og som jobber på en institusjon som forsker på okkupasjonshistorie, men som opplevde dette som såpass betent at han måtte gi det fra seg. Sånn at han... Vi møttes, det var en veldig nesten dramatisk scene hvor vi møttes på en kafé i Oslo. Han hadde sagt at han hadde noe han måtte vise meg. Det er litt sånn krimaktig. Veldig, veldig krimaktig, nesten litt sånn overkrimaktig. Og det var altså, et sammenbrettet av fire ark som han skjøv over bordet og sa han, dette har du ikke fra meg.
Og det, i det brevet så står det at Gunnar Sønsteby visste om deportasjonene, jødedeportasjonene, 3 måneder på forhånd. Motstandshelten og selve ikonet på norsk motstandskamp, Gunnar Sønsteby, nummer 24. Ja, så høyt dekorert at man lagde en egen medalje bare for han. Til å begynne med så var det informasjon jeg ikke... Det passet overhovedet ikke med den etablerte historien, så jeg trodde ikke noe på det. Jeg tenkte at dette var... en feil eller en misforståelse. Så da jeg måtte rett og slett skifte hele min idé om hendelsesforløpet og tilgangen på informasjon. Og etter hvert så brøt hele den etablerte fortellingen om at hjemmefronten hadde gjort alt de kunne for å stille opp for jødene. Den brøt på en måte mer og mer sammen. Mm. Fordi 10% og vel det av de norske sivile tapene under 2. verdenskrig var jøder som mistet livet i utryddingslærerne. Mm. Og du finner altså, etter at du har fått dette brevet, så finner du et intervju som er tatt opp med Gunnar Sønsteby, der han sier at han fikk vite om planene 3 måneder før deportasjonene skjedde. Mm. Og så har jeg prøvd å spore opp, altså, kan det stemme? Hvem kan ha hatt den typen informasjon i Norge? Hvor kan denne informasjonen ha kommet fra? Og da kom jeg blant annet på sporet av Helmut von Moltke, en tysk greve, og ruller opp hele hans kompliserte historie. Og hvordan han reiser til Norge, hvem han egentlig har kontakt med i Norge, hva slags miljø det er som sitter og forvalter informasjon. Min vurdering er at Gunnar Sønsteby helt klart kan ha visst om deportasjonene 3 måneder på forhånd. Det at han sier det i det opptaket er jo ikke bevis i seg selv, ikke sant? Det er jo en muntlig kilde. Men han var ikke den eneste. Det er andre sentrale motstandsfolk som har innrømmet at de fikk forhåndsvarsel. Og det finnes dokumenter på bakken, ikke sant? I september 1942, 2 måneder før det første deportasjonsskipet, den første deportasjonen fra Norge. To måneder før det så er det jo så mange signaler på bakken om at noe er i gjære, at det går et iltelegram fra Stockholm, som har plukket opp etterretning i Oslo, om at nå er jødeaksjonen i gang. Så at det er mange, det kommer informasjon fra tyske motstandsfolk, fra motstandsbevegelsens apparat på bakken i hele landet. Det sitter folk og analyserer denne informasjonen i Stockholm, men det som ikke skjer er at det kommer tilbake igjen til jødene i form av en alarm. For de hadde det er det jeg synes er kjempeinteressant. Da. Hvorfor skjer ikke det? Mm. Ja, for jødene i Norge hadde ikke tilgang på annen informasjon enn det andre medlemmer av samfunnet hadde. Nei. Men vi skal nok komme mer tilbake til detaljene i fortellingen av de her, Marte. Det som er poenget her er jo at du med din bok snur opp ned på norsk krigshistorie, og for så vidt etter krigshistorie også, fordi det er grunn til å stille store spørsmål ved de som har skrevet krigshistorie, og det er jo, som vi vet, vinnerne som skriver, seierherrene som skriver historie. Og du gir stort sett London-regjeringen og kirka og deler av heimefronten, det er jo, var mange heimefronter, men det vi kjenner som heimefronten er bortimot det glatte lag, og har fått delvis som øreflagra for det i etterkant. Ikke bare da. Fordi at jeg har fått altså... støtte også. Mm. Jo, nei, men jeg har også fått... Jeg er kritisk til hvordan, med god grunn mener jeg, og med veldig sterk støtte i dokumentasjon, hvordan man håndterte jødeforfølgelsene når de eskalerte. Men jeg har jo samtidig fått mye større respekt for motstandsbevegelsen. Mm. Så det er jo ikke sånn at... Altså, jeg skjønner mye mer nå hva som sto på spill når prestene over hele landet trakk seg fra sine embeter, for eksempel. Ikke sant? Når læreraksjonen... Det er jo helt fantastisk. Altså, nesten samtlige lærere i Norge nekta å melde seg inn i det nazistiske lærersambandet. Det er en sånn sivil ulydighet som er så imponerende, så modig, så godt organisert. Så det er ikke sånn at... For meg har norsk motstandsbevegelse fått en mye, mye sterkere, bredere følelse for hva det var og hvorfor det var så viktig og vakkert.
Men Marte? Når det gjaldt jødene, så svikta de. Jeg skal pause deg der, for nå skal vi inn på en annen svær historie, som ikke er norsk krigshistorie, Thorvald Steen. Vi skal senere også snakke om din personlige historie, men du har jo også fått tyn for måten du har framstilt historia på. Og da er ikke vi tilbake i 1940, men da er vi langt tilbake i kalenderen. Hva er det du har møtt av motstand og protester på måten du framstiller historia på? Jeg må først få lov til å si angående Martes bok, da, som jeg leste om igjen i går, for jeg skulle møte Marte i dag. Og det er jo sånn at det er ikke så rart at kilden kommer til Marte etter at du har skrevet en boka om den aller største forbrytelsen som lader opp til denne boka på mange måter. For øvrig vil jeg si her på Lillehammer at jeg tipper at en ny generasjons historikere kommer til å undersøke hjemmefronten når det gjelder deres holdning. Når det gjelder de som ble bedt om å gå inn i NS, og som ikke fikk frikjennelse for det da krigen var over. XU. Mm. Altså, det er et stort felt som... Og så vil jeg også si at Marte går inn i en tradisjon som minner meg om veldig tøffe finske og spanske historikere for tida, som begynner å ta opp borgerkrigene i begge disse to landene, og ikke minst oppgjøret etterpå. Men til det direkte spørsmålet. Jeg oppdaget dette underlige uhyre som å endre på historia. Og det gjaldt, det startet for min del da jeg begynte å skrive historiske romaner for å forstå hvem jeg er. Altså, hva er min identitet? Fordi at det er ofte knyttet til historie. Det er hvordan vi oppfatter verden rundt oss. Første historiske roman var om Charles Darwin. Det var ikke å utfordre så veldig mye. Men da jeg var her på Lillehammer i 1994 og hørte statsråder og til og med kongens nokså svulste tale om blant annet Sigurd Jorsalfar, så måtte jeg stille meg selv spørsmålet, hvem er Sigurd Jorsalfar? Hvor var han? Hvem er han? Hva har han betydd for meg? Jeg var en klassisk norsk gutt, lærte opp til å gå på ski, hoppe på ski. Jeg var veldig opptatt av ting som også Sigurd var som gutt. Men jeg ble lært opp til i skolen, og til og med da jeg som godt voksen begynte på universitetet, til å tro at dette var en pilgrim. Men dere, for de som har lest Konstantinopel og som har hørt meg snakke om det før, etter to års arbeid så fant jeg ut at Sigurd Jorsalfar ikke var pilgrim, han var korsfarer. Og Norge ledet en av de største korsfarerherrer. Jeg oppsøkte akademia i Oslo, i Trondheim, Bergen. Eneste jeg fikk hjelp av var en professor i Trondheim. Og det gjorde han etter at romanen min kom ut, for jeg valgte romansformen med hensikt. Sigurd Jorsalfar, norsk konge, var korsfarer, og som korsfarere flest, han var en fanatisk kriger mot de vantro. Og hvem er de vantro? Det er muslimer, og det er jøder. Det er jøder, dere. Det starter ikke i 1108, når Sigurd er korsfarer. Han er det i tre år. Drar til Jerusalem formelt, men egentlig skal de til Konstantinopel, for det er der gutta han bor kan få jobb. Men på veien så massakrerer de alle de møter. I klassisk Behring Breivik-stil. Og så er det slik at min andre barndomshelt var Richard Løvehjerte. Han er også korsfarer, og selv det er kontroversielt å si i England. For han gikk frem på akkurat samme måte. Han er en desillusjonert korsfarer når han kom hjem, og han befridde aldri noe Jerusalem. Men han også slåss mot jødene hele veien. Og det er kilden igjen til Martin Luther, som også hater jøder av hele sin, all sin kraft. Og når man leser Mein Kampf av Adolf Hitler, så ser man at
Adolf Hitler siterer nettopp Martin Luther i Du endelig. Det tre ting han hater. Det kvinner, det bønder, men mest av alt jøder. Mm. Men begge dere to, Thorvald og Marte, har da fått kritikk, og ja, Marte også støtte, men den kritikken dere har fått er jo fra folk som hører hjemme i historiefaget, ja. Og som er opptatt av hva som er dokumenterbart. Ja. Og så er det interessant, og sånt, jeg tenker på han som gjorde det intervjuet med Sønsteby, har blitt spurt det i ettertid, hvorfor gikk ikke du videre på disse opplysningene? Og da svarer han, ja, men det fantes ikke noen dokumentasjon på at dette stemte, altså at Heimefronten og Sønsteby hadde fått informasjon i forkant, og dermed så gikk ikke han videre på det. Og så skriver du, Thorvald, i denne lille boka her, som heter Den besværlige historien. Jeg har lyst til å bare lese bitte lite grann i forlengelsen av det du sier. I min historiske romaner Konstantinopel og Den lille hesten har jeg studert materialet som finnes som de to hovedpersonene, sånn. Men det som også bør gjøre dem interessante for leseren og historikeren, er de delene som ikke kan dokumenteres. Mm. Og dette synes jeg er interessant, for vanligvis er vi på jakt etter dokumentasjon og bevis, mens du mener altså at oppmerksomheten bør henledes til det som ikke kan dokumenteres. Ja. Kan du forklare det? Ja. For det første må jeg si om de jeg nettopp nevnte, Sigurd og Rikard, og for eksempel Saladin og Snorre Sturlason, så er det mer enn nok av ordinære kilder å finne hvis man går til andre steder enn det som er det vanlige i vår sfære. Altså, innenfor filosofien kaller man dette for hermeneutikken, og det betyr kulturhorisonten. Når det gjelder Sigurd, er det ikke noe vanskelig å finne materiale om Sigurd Jorsalfar i Istanbul, eller i Gaza, eller i Jerusalem. Altså, følge ferden hans, sånn som jeg gjorde. Og det samme gjelder Snorre eller de andre historiske. For ikke å snakke om Rikard, hvis du følger Rikard Løvehjertes ferd, så vil du finne dette. Men det som du viser til er jo at når all empiri er ferdig, så er det en romanforfatters privilegium, og jeg merker at tendensen er økende i det historiske miljøet, derfor så er det faktisk sånn at akademia har begynt å la Thorvald Steen få forelese på Blindern om dette, fordi at man bruker jo rett og slett den samme metode som en vitenskapsperson gjør. Når empiri eller fakta er borte, så må man stille seg spørsmål for å gå inn i problematikken fra en annen vinkel og lete etter sannsynlighet. Kan det ha skjedd? Og så undersøke det. Og mitt privilegium, altså jeg husker mitt dilemma, da jeg begynte å skrive Konstantinopel, fordi i Don Carlos om Charles Darwin, så ville jeg ikke gå inn i hodet til Charles Darwin, for blant annet en litteraturteoretiker som heter George Lukács sa at det var forbudt når man skrev historiske romaner. Og jeg adlød. Jeg var veldig feigt den gangen. Men så sa Knut Erik Trane, for jeg var blitt så opptatt av dette, at jeg oppsøkte en veldig oppegående filosof, som har betydd mye for meg, Knut Erik Trondheim, og han sa, hvorfor skal ikke en forfatter få gjøre det som vitenskapen gjør, og stille en ny teori og prøve den? Og det er det jeg rett og slett har gjort når empirien er slutt, og det ikke er mer fakta å finne, da skriver jeg ut ifra sannsynlighet. Og jeg må jo innrømme, jeg kan jo ikke dy meg å nevne at i dag, i 1999, da Konstantinopel kom ut om Sigurd Jorsalfar, så var dette helt umulig å nevne i akademia, det jeg sa om Sigurd. Men nå er det ikke mulig å skrive en bachelor, eller en master, eller en doktorgrad, uten å si og skrive at han er korsfarer. For det er faktisk det som er vår identitet. Og det er riktig. Det er empirien bekrefter fiksjonen eller teoriene. Marte, du er jo ja, du er forfatter, men du har jo bakgrunn som journalist, som jeg også har. Og vi vet jo at i journalistikken så er det jo bare fakta som gjelder. Fridikting,
hører ikke hjemme der. Men i ditt tilfelle, mener du at, liksom, at løsningen kan ligge i de spørsmålene som ikke har svar? Altså i det som ikke er dokumenterbart? Nei, altså, vi er jo helt, jeg og Thorvald holder på med helt forskjellige ting. Fordi, og når jeg leser Thorvald, så jeg elsker Thorvalds forfatterskap. Og det er jo ikke fordi jeg får faktainformasjon om salget din, egentlig. Det er jo fordi du tar meg med, sånn som god fiksjon gjør, på en reise dit. Altså at du gjør det sanselig, og du er med på det. Og du, også du åpner jo nye horisonter, og jeg er enig med deg at det er derfor historikere bør lese deg også. Fordi at de kan komme på sporet, altså at ditt perspektiv kan utløse undersøkelser som man ikke ville kommet på hvis du bare hadde fulgt de etablerte kildene. Så, sånn sett så er det jo hele tiden en sånn rundpollinering mellom det akademiske feltet og det historiske feltet. Rundpollinering, den er nytt ord. Var ikke det et kjempebra ord? Den tar vi. Det er sånn vokabular fra fyllesjuka på Lillehammer. Rundpollinering. Gud bevare minnen. Jeg, altså, ikke sant? Jeg skriver, jeg går jo ikke inn i hodene til de jeg skriver om. I den største forbrytelsen, som den forrige boka, så er det noen ganger at jeg spekulerer, kan det ha vært sånn? Men da gjør jeg det veldig, veldig tydelig. Det er en liten markør først, hvor jeg viser frem at dette er en spekulasjon. Og det synes jeg er den redelige måten å gjøre det på. Jeg synes det finnes en del sakprosa som går for langt, synes jeg, i å ikke markere at dette er noe jeg tror. Og i denne boka så holder jeg meg veldig, veldig langt unna alt sånt. Det er jo alt er kildebelagt. Kan jeg få lov til å... Det er jo det vi må forholde oss til som journalister også. Ja. Kan jeg bare... Faktisk, vi er på prologen her nå. Ja. Bare for å ta en oppvisning i fotnoter. Vi går altså inn på St. Olavs plass midt i Oslo sentrum oktober 1942. Mann møter kvinne. Køen snirkler seg sakte fremover, og fru Børsum har kommet omtrent halvveis da en mann plutselig dukker opp ved siden av henne. Han lener seg inn til henne, og med en merkbar tysk aksang sier han: «Nå må du komme ut av køen, for i kveld skjer det.» «Du vrøvler», svarer fru Børsum. «Fotnote!» Men mannen trekker henne med seg. «Vi har ingen tid å miste», sier han, og forteller at han allerede har innkalt til møte hjemme hos henne nå i ettermiddag. «Fotnote!» Mannen er Wolfgang Geldmacher. Han er en velstående tysk ingeniør og forretningsmann på 39 år. Han er opprørt. Ja. Ok, så går det to linjer til, og så er det en ny fotnote. Så det er ganske tett med fotnotene, Marte, fordi det du driver med her er at du maler opp et bilde. Du lager scener. Du lager mange scener, og jeg synes jo du er god til å lage scener. Men det er himla viktig for deg å si at dette kan dokumenteres. Selvfølgelig er det det, fordi at det handler om ekte mennesker, og det er et veldig, veldig viktig kapittel i Norges historie. Så man må gjøre sitt ytterste for å være så sikker som mulig på at dette faktisk har skjedd. Og når det gjelder dette veldig spesielle møtet, som blir starten på redningsaksjonen for jødene i Norge, så finnes det heldigvis tre kilder til dette. Så det er veldig godt belagt, og de bekrefter hverandre. Så sånn jobber man jo i journalistikken også. Det er lurt å ha mer enn en kilde som bekrefter en påstand. Og jeg har gjort noen feil i boka. Det er dokumenter jeg har feilvurdert. Det er sidetall som er feil sitert. Noe av det ergerer meg så mye at jeg fortsatt liksom ligger oppe om natta og drømmer om det. Annet synes jeg er veldig greit og håndterbart på en måte. Men det kommer man ikke utenom. Ber ikke du om i overkant mye trøbbel når du altså tar mål av deg og egentlig skriver om norsk krigshistorie? Og så kan du tas på feil? Selvfølgelig, men det er uunngåelig. Altså, ikke sant? Absolutt alle gjør feil. Tore Skeie, da, som vi begge kjenner, som har skrevet denne helt fantastiske, som jeg også sterkt anbefaler, fantastiske boka om afasi,
Olav. Om Olav den Hellige, som jo heller ikke var Olav den Hellige, men en slags gangsterplyndrer som brente opp, ja, myrda nonner i Cambridge, liksom. Men han bruker jo ikke fotnoter. Han refererer på en måte til disse og disse verkene. Og han har jo vært åpen på det, at hvis en hvilken som helst historiker som hadde blitt gått etter i sømmene på den måten som denne boka har, ville liksom fått nervøs sammenbrudd. For det er jo fordi det er så mye som fortsatt står på spill i det temaet, og det er greit for meg. Altså, jeg tåler det. Jeg tåler å diskutere både stort og smått. Og det som gjør at jeg fortsatt er så trygg på boka, det er at de feilene jeg har gjort er, etter min mening, så bagatellmessige at hovedfortellingen står seg. Men jeg må jo være åpen. Altså, det som er litt problemet i historiefaget, er at folk låser seg til sine funn og til sitt perspektiv, og så er de sikre på det. Til, og ingen skal noensinne få komme og fortelle dem at de har gjort noe feil. Mener du at du har unngått den tabben? Jeg må jo jobbe, jeg må som alle andre liksom, jeg må holde meg åpen for å være i den dialogen da. Det mener jeg er ekstremt viktig for alle som holder på med dette. Ja. Alle kan ta feil. Men samtidig så synes jeg jeg synes det blir litt vridd, fordi det som er et faktum med, uansett hvordan man stiller seg til den eller den detaljen i min bok, så er det uomtvistelig sånn at det er blitt skapt et idyllisert, forfalska bilde av hva nordmenn gjorde når jødeforfølgelsene eskalerte. Det er laget en romantisk myte som jeg mener at vi må på en måte flytte debatten tilbake dit, synes jeg. Hvorfor trengte vi den myten? Hvem har vært med på å opprettholde den myten? Hvordan har den myten blitt institusjonalisert og selvforsterkende? Og hvordan har den myten blitt til sannhet? For det er jo det den har blitt. Og da er mitt spørsmål, nå er vi over på litt sånn litteraturfilosofiske spørsmål. Hva er sannheten? Er sanninga relativ, Thorvald, eller er sanninga en fast størrelse? Jeg må innrømme at jeg er av den oppfatning at sanninga er en relativ størrelse, uten at jeg av den grunn er postmodernist, for de av dere som er opptatt av sant. Jeg vil si at målet for en historiker eller en sakprosaforfatter med journalistisk bakgrunn eller en romanforfatter som er interessert i dette, vil prøve å utvide sannheten, altså gi den mer kunnskap og se og belyse tidligere sannheter på en måte som gir ny kunnskap om det man har forestilt seg opp gjennom livet. Og det er i seg selv mer enn nok å leve for et helt liv, og finne mer sannheter om dette. Jeg er ikke i tvil om at, som dere hørte selv innstillingen til Marte om hvordan hun gjerne hilser velkommen kommentarer om verket og eventuelle svakheter. Det gjør at det kan gå til ennå at vi forlaget og Marte vil gi ut en ny versjon om 20 år eller 15 år med enda nytt materialer eller en helt ny bok. Sånn er det at det er en sunn tegn ved et samfunn som tør å ta imot at sannheten vokser og utvider seg, og slår overraskende dører inn, som gir ny kunnskap. Og jeg mener at her til lands er vi ekstremt naive og ekstremt romantiske og etterrasjonaliserende i forhold til annen verdenskrigshistorie. Og jeg håper at en bok som Martha har gjort her vil oppmuntre unge historikere til å være tøffere på å gå inn i nye områder som ikke har vært undersøkt. Det er jeg helt sikker på at kommer til å skje også. Ja, ja, ja. Mener, det der er jo i gang. Det skjer noe. Det har skjedd noe fundamentalt med, og særlig med
altså interessen for jødeforfølgelsen har jo steget noe enormt. Ja. Og jeg helt sikker på at om 15 år så kommer det en eller annen utrolig irriterende ung jypling og sier at Marte Mirstedt hadde feil i alt, og Gud, så feig hun var som ikke turte å gjøre ditten og datten. Altså, dette flytter seg. Men er det likevel noe som er sant og usant? Jeg mener ja. Mm. Altså, jeg mener at ja, vi kan slå fast at et sånt sted som Auschwitz fantes, for eksempel. Ja. Det er et faktum. Ja. Og så kan vi vite, vi kan vite gjennom arkeologi og gjennom dokumenter og gjennom vitnesbyrd, kan vi vite ganske mye om fortiden. Men kan vi få den helt sanne sannheten om fortiden? Kanskje ikke. Og der er jeg helt enig med Thorvald. Der må man må strekke seg. Fordi når du skal jakte på sanninger i fortiden, da, og vite noe om at etterpåklokskapen er vår mest eksakte vitenskap, så må jo du nødvendigvis henvende deg til folk som forholder seg til hvordan var det da, den gang i 1942. Hva visste vi, hva skjønte vi, hva forutsetninger hadde vi? Altså, det vil jo antageligvis være kliss umulig å få den fulle og hele sannhet, all den tid du forholder deg til historisk kunnskap. Da. Mm. Og det er der man kan lære noe av Thorvald, ikke sant? Fordi hans utgangspunkt er sånn, jeg drar til Istanbul, og så prøver jeg å forestille meg, jeg finner steder som jeg vet at eksisterte når Sigurd Jorsalfar var her, så står jeg her og prøver å ta inn hvordan kan det ha vært da, ikke sant? At det handler rett og slett om innlevelse. Du må gå så langt du kan i å prøve å se verden fra et annet ståsted enn det som er ditt samtidige ståsted. Og prøve å frigjøre deg fra det som er din tids premisser og det nye Istanbul. Og finne Konstantinopel i det, liksom. Men, og det er jo også historiefagets kjerne, at du må prøve å være så nært på kildenes virkelighet som du kan. Mm. Men det er jo ikke, man må bare prøve, det er jo ikke gitt at man får det til. Nei. Jeg vet ikke, ikke sant? Jeg er født i 1975, har levd i et liberalt, kapitalistisk demokrati hele mitt liv. Jeg kan faktisk ikke vite hvordan det var å leve i den frykten, det angiversamfunnet, det terrorsamfunnet som den tyske okkupasjonen var. Mm. Men jeg må jo prøve. Mm-hmm. Det man i alt for liten grad har prøvd på i norsk okkupasjonshistorie, er å forstå hvordan så du ut hvis du var jøde i dette samme regime. Hvem hadde du i ryggen da? Hvordan så opplevelsen din ut da? Og det er det jeg også har hatt som rettesnor i disse prosjektene. Da. Marte og Thorvald, jeg har lyst til å lese litt mer deg fra den besværlige historien, Thorvald, fordi vi skal nå inn på den litt mer personlige sannhetssøken. Fordi du skriver her, Thorvald, om det usynlige biblioteket. Mm. En av de første gangene jeg ante konturene av det usynlige biblioteket var sommeren 1989. Jeg hadde sett en utstilling på Valdres Folkemuseum, med Amerikabrev skrevet av Valdresinger som hadde reist over Atlanterhavet og rapporterte hjem til slekt og venner. Dette var førstehåndskilder. Flere av brevene hadde nyttig og lærerik informasjon. Mange av dem var godt skrevet, men jo flere jeg leste, desto mer ble jeg slått av hvordan flere av brevskriverne holdt tilbake informasjon eller overdrev bevisst de positive erfaringene med å utvandre. Og da er vi over på noe interessant som handler om enten å holde tilbake detaljer eller å overdrive visse deler av historien. Det blir det mindre sant av det, Thorvald? Ja, altså poenget er jo at Hans Jakob Aarning, professor i middelalderhistorie, han påpeker det som da han leser en roman jeg har skrevet som heter Den lille hesten, om hvor utrolig naive vi ofte er til skriftlige kilder. Altså at vi tror på at det man finner i arkiver nødvendigvis er sann kunnskap. Og disse Amerika-brevene, de har jo en egen motivasjon. Valdresingene reiser fra det lutfattige Valdres, så reiser de til Minnesota, området rundt i Midtvesten. Og når de skriver hjem, så er det fordi at de mest av alt
vil ha slektningene sine til å komme over. For de så ensomme. Og det samme at når jeg begynte å se på journaler på Gaustad sykehus, når leger med høy utdannelse skriver om psykotiske eller lobotomerte, så var dette til og med mennesker jeg selv har møtt og sett. Og jeg kunne lese etter at vi fikk frigjort en del av materialet til velmenende leger, hvordan de løy glatt for å få virkeligheten til å passe til sin virkelighet. Og dette var til og med en virkelighet som bare var innenfor et lukket rom. Hvordan ljuger man ikke om krigshistorie, da? Det ikke småtteri. Altså, hvis du vet at hvis du skriver her at egentlig kommer jeg uforvarende til å angi en venn. Jeg har jo altså, når vi snakker om hvordan nordmenn har behandlet jødene på en strålende måte før 2. verdenskrig. Altså, jeg medlem av Norske Forfatterforening, hvor jeg til og med har vært leder. I sin tid så drev jeg sammen med Ebba Haslund for å prøve å finne ut hvem av norske forfattere som tok vare på jøder som var ille ute. Jeg har bare kjent til én, Sigrid Undset. Det har jeg snakket om her på Bjerkebøk. Men jeg har jo også sett hvor underslått det var at en av mine store litterære forfattere, Amalie Skram, var en jødehater av ypperste klasse. Eneste som skrev om det var Liv Køltzow. Så gjett om det Marte har skrevet om er bare... Vi har en lang historie, dere. Det ikke for ingenting at Henrik Wergeland faktisk var veldig alene da han slåss for jødene. Han måtte lage et enormt diktverk som ganske krevende på enhver betydning av ordet for å formidle noe så banalt som at de faktisk mennesker som oss og bør ha samme rettigheter. Vi skal nå snakke om behovet for å eie sannheten, eie sin egen sannhet. Og da tok jeg fram De hvite badehuset, Thorvald. Det er boka di. Ja, jeg vedstår med det. Den inneholder jo en historie som du har sagt på ditt finurlige vis. Det en historie som Thorvald Steen har de beste forutsetningene for å skrive. Så det altså da, ifølge forfatteren, ikke absolutt en historie om han selv, men det i alle fall kun han som kunne skrive den historien. Så da får vi tolke det sånn som vi vil. Fordi, Thorvald, for deg som ikke kjenner historien din, du sitter her i dag i rullestol, og det har du ikke alltid gjort. Nei. Du har vært en høyreist oppegående mann. Du har vært en svært talentfull skihopper. Og du skjønte at det var noe galt med kroppen din da du begynte å falle på ski. Du begynte å brekke bein. Og nå skal vi bare komprimere den historien til å si at du fikk vite at du hadde en sykdom som gjorde at du antageligvis kom til å bli lenket til både rullestolen og til senga. Og mor di underslo sannheten. Ja. Og det som er relevant til dette vi snakker om, altså, det at når jeg spurte min mor om hvem var bestefar, så sa hun, jeg vil ikke at du snakker noe mer om det. Jeg blir så lei meg og såret. Og når våre barn spurte bestemor om hva het bestefar, fordi på skolen så får du sånne oppgaver at du må skrive ned stamtre, og så leverer du det neste dag i annen klasse eller noe sånt. Og når våre barn spurte min mor om det, så ville hun ikke svare, og jeg hjalp min egen mor om at ikke mas på bestemor om dette, hun blir så lei seg. Og jeg tenkte jo at det var to muligheter til denne skjulte historien. Det ene var at hun var utsatt for incest, har vært utsatt for det, eller at min bestefar tilhørte NS, for min mor var en aktiv motstandskvinne, og faren min var flyverer og Air Force, og en del av den delen av krigen, og så videre. Så jeg forsvarte
min mors historie, inntil jeg blir altså for 5 år siden ringt opp, og jeg skjønner at jeg har alltid trodd at hun var enebarn, så hun har hatt monopol på denne historien. Og da er det at hele dette verdensbildet mitt, vårt, ryker, fordi at det er en som forteller at dette er at jeg har en onkel, og denne onkelen har min sykdom, og etter litt empirisk forskning så finner jeg jo ut at, at denne bestefaren min hadde samme sykdom, og på toppen av det hele angående historie og relativitet, denne diagnosen som dere sitter her og ser på, kasuset her heter progressiv muskeldystrofi fasioscapula, en muskelsvinnsykdom. Men min bestefar og min onkel, det ble sagt at de hadde syfilis. Mm. Og dere vet her hvor skambelagt det var. Fordi at det var knyttet til sjøen, det var sjømannsliv, bestefar var til sjøs, og onkel og så videre. Da legger man en og en sammen, og neurosyfilis var det første begrepet. Da jeg fikk diagnosen på 70-tallet, etter at jeg ikke kunne hoppe mer, da er det dette blir ikke syfilis, men neurologi. Mm. Så da hele dette, det forteller at jeg, som har vært så opptatt av historie, når jeg opplever at min egen historie er så relativ, og det er jo det jeg holder på med i disse dager. Jeg sitter hjemme med korrektur til neste oppfølgeren til Det hvite badehuset om akkurat de nye funnene jeg har gjort, da, som for meg er helt vanvittig. Men Thorvald, vi hørte Marte si at alt begynte med et brev brettet i to, som ble skjøvet over på et bord. Du fikk altså en telefon. Ja. Og du sier det, det er 5 år siden, du hadde bikket 60. Ja. Så du hadde altså levd ditt liv i, jeg håper å si, i... Sus og dus. Sus og dus, ja. Du hadde i alle fall ingen anelse om at du... på en måte var at det lå i historiens skrift at det skulle gå sånn. Både din far, nei, unnskyld, din bestefar og din onkel hadde sykdommen. Og på det tidspunktet du fikk den telefonen fra plutselig den helt ukjente søstra, så visste jo du at du hadde jo fått 3 barn. Ja. Som også da er genetisk disponert utifra en viss prosent. Ja. Mitt spørsmål til deg, du ble altså ført grundig bak lyset av mammaen din. Hvor viktig var det for deg å skrive denne historien, den sanne historien, både om det sviket og alt du har bært gjennom i de 60 årene før du skjønte hvor det kom fra? Jeg skjønte i hvert fall at hvis jeg skulle skrive dette, så skulle det ikke være en hevnroman. Ikke en roman som heter Ondskan, som er gitt ut på svensk, som har noe av det preget. Jeg er faktisk, jeg kan ikke forsvare det som moren i romanen gjør, men jeg er mye mer interessert i å få en klarhet i hvorfor man gjør noe sånt. Og jeg har vært så vidt aktiv i politisk, jobbet så mye med å forstå dette samfunnet jeg lever i, at jeg er jo veldig opptatt av hva er det ved vår samtid som får en mor til å være så opptatt av å lage en allianse med sin egen mor igjen, for at jeg ikke skal komme i kontakt med den delen av min familie som har denne sykdommen. Og for å ta kortversjonen, så er det jo mitt poeng, altså, det unnskylder ikke, men noe av forklaringen ligger i at dette samfunnet jobber på teknologiske og politiske planer på å utrydde de som er annerledes. Og jeg er annerledes, dere. Jeg har ikke en riktig kromosomsammensetning av 23 kromosompar i hver celle, så er min fjerde er den ene parret litt kortere enn den andre. Jeg har ikke Downs, jeg ikke bløder, men jeg har en muskelsykdom. Og teknologien gjør
at mine barn, deres samboere, ektefeller, de kan velge å fjerne og få noe som ligner bestefar. Og det, jeg usentimental, altså jeg vil ikke forskjønne mitt liv, men jeg synes at jeg har noe å fare med, dere. Jeg gjør det. Men Thorvald, din mor lot være å fortelle deg dette. Hun gikk nok så langt i å hindre den historien i å komme fram. Og da sitter jeg her nå med etterpåklokskapens lys. Jeg møtte aldri mor din, men jeg glad jeg møtte deg. Ja, takk for det. Jeg tenker at hun kanskje skåner deg for skam. Hun skåner kanskje seg selv og andre for skam ved å ikke fortelle deg om den genetiske kollapsen du gikk og bar på. Ja, men og så tenker jeg, ikke vi der over på en ganske sånn sterk driver for å være selektiv i sannhetsfortellingen sin? Da? Først så må jeg si at det var om å gjøre for denne forfatteren å gjøre denne morskikkelsen mer charmerende og hyggelig enn kanskje virkeligheten. For det er et privilegium noen av oss har som forfattere. Apropos. Men det andre, så er det også et stort poeng at du kan ikke skåne skammen ved å vise at du ikke tør å se på den. Og når en mor eller far ikke vil bistå når skammen rammer deg, da er dette ikke destruktivt. Det er selvutslettende. Og jeg mener dette bokstavlig talt, for jeg har selv vært gjennom en suicidal periode av mitt eget liv. Og hele sist høst så opplevde jeg en ekstremt sterk opplevelse som en forfatter kan oppleve, og som er hyggelig og fantastisk, og som gir tilbake mer enn noe annet. Det var å reise til miljøer som ikke er på litteraturfestivaler, som ikke viser seg, som gjemmer seg, og som blir rørt bare av at jeg sitter på en scene i rullestol, og de har sett meg før gå i for eksempel Lillehammer, eller de har til og med sett meg hoppe på ski her. Mm. Og det er sånne ting som gjør at faktisk i en viss grad så kan man si at litteratur virker, at det har en effekt. Og responsen man får for å vise at man ikke skammer seg vis-à-vis de tobeinte, det er en sterk kraft i seg selv. La oss ta skambegrepet tilbake til 40- og 50- og 60-tallet, Marte. Jeg bare synes det er så fin link her også, fordi at din mor, som var med i motstandsbevegelsen, var kurer med illegale aviser. Hun bærer jo også med seg en slags arvehygienisk tenkning, ja, som hele den generasjonen hadde. Ja. Og jeg synes altså det er jo veldig heftig. Du har jo laget en slags sakprosa-variant også, som er liksom, dette er romanen, og her er essayene rundt hvordan du har tenkt om å beskrive både denne og dine andre bøker. Men, og der, her forteller du jo, så er dette sant? Eller har du tatt deg friheter i den her? Ja. Nei, den er veldig helt dokumentarisk. Ikke sant? Ja, deilig da. Men, ja. Forteller du jo at moren din, du oppdager dette og får en sjanse til å konfrontere henne med det. Og ikke lenger etterpå døren. Og at du hadde håpet på at det skulle komme en slags sånn, at hun skulle forstå at dette er hennes siste sjanse til å forklare seg for deg. Ja. Og at hun ikke tar det, og så lukker på en måte boka, kilden seg, og historien seg. Ja. Og det skjer jo med hele dette, har jo skjedd med hele krigshistorien nå, ikke sant? Tidsvitnene forsvinner, de som, du kan ikke spørre om motivene deres lenger, du kommer ikke helt inn i det, og den følelsen både av liksom frustrasjon og lengsel rundt når det skjer, det synes jeg er ekstremt gripende å lese. Og jeg synes man bør lese begge to. Jeg skal bare si at det som også blir sagt i romanene og i dokumentaren, holdt jeg på å si, kort versjonen,
og i det virkelige livet kan jeg røpe til denne, siden dere holder dette for dere selv, det er at jeg rakk å si, akkurat som hovedpersonen, at jeg var, er veldig glad for at jeg er født. Mm. Og det andre er at det som vedkommende sto for, det er ledende medisin i Norge. Det er ledende i, på verdens pediatrikongresser. Hvert år går den av stabelen, altså fra foster til ett års barn. Hva er målet? Jo, det er å lage det renere og renere menneske. Nå sier man, bruker man ikke ordet rasebiologi lenger, som man gjorde i mellomkrigstida, men nå sier man humanbiologi. Mm. Og da, sorry to say, da faller jeg i lundefuglgruppa, og i piggsvin, og en del skapninger som forsvinner. Fordi at vi er ikke med i denne fremtiden. Mm. Og det går en tynn rød tråd fra det du snakker om nå, Thorvald, med fremtidens genbiologiske fremsteg, eller tilbakesteg, om man vil. Ja. Tilbake til rasehygien, som du bruker mye plass på i boka di, Marte, sant? Som var helt førende for hvordan en så på jødene og jødespørsmålet. Og tilbake til dette med skam. Hvis det nå var slik da, at sentrale mennesker i norsk motstandsbevegelse fikk et varsel 3 måneder før Donau la fra kai i 1942, kan vi forvente at de hadde fiksa og bære den skammen det ville føre med seg og si jeg fikk beskjed? Mm. Ja, de kunne ikke si det utad, men internt sier de det jo. Seg imellom? I Hjemmefrontmuseets arkiver, i de intervjuene som krigsveteranen Ragnar Ulstein gjorde, så forteller de mer åpent om dette. Så det fantes et bakrom hvor det kanskje var mulig å snakke om krigens skyggesider og motstandsbevegelsens dilemmaer, som ikke gikk an å snakke om utenfor i nasjonen, og som nasjonen ikke hadde lyst til å vite om heller. Men jeg tenker at nettopp dette på en måte utrydningsperspektivet er jo også så viktig, for hvorfor holder man på med historie? Altså, hva er vitsen med historie? Og noe av vitsen med historien er jo å forstå hva slags scenarier som kan komme til å dukke opp igjen. Og det neste nye scenariet, en ting er at varianter som deg kan bli utrydda, men det mer sannsynlige scenarioet er jo at de aller fleste vanlige mennesker kommer til å være irrelevante, og at du får en sånn, med genteknologien og med cyberteknologien, får en slags supermennesker. Og dette er det jo den briljante historikeren Yuval Harari, kjenner dere til han? Hvis ikke så må dere google han med en gang dere kommer hjem. Men dette er jo en av de tingene som han har sett tilbake til menneskehetens spede begynnelse, og så har han prøvd å forestille seg hvor er vi på vei, ikke sant? Prøvd å tenke hvor er vi på vei. Og derfor er det viktig å gjøre alt det vi kan for å på en måte identifisere oss med hvordan Thorvald har det nå, for å skjønne hvordan vi og barna våre sannsynligvis kommer til å ha det om noen år. Og så er det er jo ikke sånn at historien gjentar seg i noen sånn... Nei. Historien gjentar seg ikke. Men det finnes, for å klare på en måte å forme den fremtiden, for å bestemme oss for om hva skal vi bruke cyberteknologien og genteknologien til? Skal vi gjøre det på den måten eller på den måten? Da må du ha forankring i personlig historie og lange, lange, lange linjer. Vi skal avslutte med et par gløtt inn i fremtiden. Helt sånn umiddelbart, Thorvald. Oppfølgen til det hvite badhuset. Er det noen som sitter og leser korrektur på nå? Kan du si litt om hva landskap du tar oss inn i der? Det er jo i og for seg, jeg synes at den romanen har vært så viktig å skrive, fordi at den forener både min personlige historie og samfunnet vi lever i, og blant annet krigshistorie. Og grunnen til at jeg trekker inn også krigen her, det er at jeg har jo lurt på hvordan kunne min onkel akseptere at hans søster og hans mor
nektet ham. At de fornektet ham, det var det ene. Men at han ble nektet å møte meg, og at han aksepterte det. Mm. Hva var det slags grep de hadde på ham? Mm. Og det som er, jeg kan røpe, er jo at ja, nå kom jeg et dilemma, men jeg må røpe det. Nå har du sagt det, Thorvald, så må du si det. Men jeg tenkte jo at kanskje, jeg sa jo i stad at jeg lurte en stund på om bestefar hadde forgrepet seg på min mor, at det var grunnen til dette, så ble det, stemte jo ikke det helt tatt. Så tenkte jeg at da jeg fikk en onkel plutselig, hadde han forgrepet seg, for han kunne aldersmessig ha gjort det. Han var 4-5 år eldre enn henne. Eller var han en av de unge torturistene på Victoria Terrasse i Hitlerjugend? Så jeg, da de navnene ble frigitt, så kastet jeg meg over det. Og fikk også hjelp fra statsarkivet og andre steder. Men det viste at det var feil. Og så undersøkte jeg videre at han var maler, han også faktisk, merkelig nok. Men så spurte jeg da, min nye, altså kusinen blir da spurt om, er det riktig at han jobbet i det? Jeg spurte, hvor jobbet onkel under krigen? Eller hva gjorde han under krigen? Og så får jeg høre at han jobbet i det malefirma, at han bodde der. Jeg er på en adresse i Oslo. Så det viser at begge deler er feil. Og så er det jeg faktisk må gjøre noe jeg aldri har gjort før. Hvordan var jeg da jeg var 21 år, og dypt fortvilet over å oppleve endringene i min egen kropp? Og da skjer det store paradokset her, det er jo å gå inn i og se på hva var det man selv tenkte. Jo, jeg ville faktisk gjerne ha gjort noe heroisk, men jeg ville utslette meg selv. Mm. Og sånn klarte jeg å finne ut hvor han var under krigen. Mm. Og i den sammenheng så er det det som blir rullet opp i den siste, den nye romanen som heter Det siste fotografiet. Og så spennende. Dette gleder vi oss til, Thorvald. Det siste fotografiet. Skal vi... Hørtes nesten ut som salmer og sanger vi er glad i, hørte jeg nå. Ja, det var fint, det var du som sa det, som snapping. Marte, du rekker ikke å svare lenge på dette spørsmålet, fordi toget ditt går om 17 minutter. Mm. Men kommer det en bok til som gjør dette til en trilogi? Nei, det gjør det ikke. Det kommer nok helt sikkert flere bøker om jødedeportasjonene og om motstandsbevegelsen. Men jeg skal ta en liten pause fra okkupasjonstida. Mm. Godt folk, jeg heter Håkon Haugsbø, og takker for merksemda, og ikke minst Marte Michelet. Tusen takk, Thorvald Steen, som har kommet fra Oslo Einsæren for dette. Tusen takk skal dere ha. Dette gikk jo strålende.